Kontrakt ut 2025, Aune. Hvordan kjennes det? Kjennes bra. Det deilig å være med videre i klubben. Det er andre gang på, i år at du forlenger avtalen din. Hva sier at du har kommet fram til det nå? Nei, det var vel klubben som spurte om jeg ville ha lyst på en lengre avtale nå for ikke så lenge siden. Og så tenkte jeg litt over det, og så fant jeg ut at jeg har lyst til å være med på å få klubben opp igjen. Selv om jeg har hatt en tøff sesong, liksom. Så har jeg det er liksom spiller i Brann jeg har lyst til. Du tar oss litt gjennom hvordan karrieren din har vært her i Brann, for du kom altså ganske ung. Ja, jeg kom hit sånn da jeg var 13, så har jeg spilt på alle ungdomslagene oppover. Og så kom jeg vel opp på A-laget i slutten av 2019-sesongen, og på utlån i 2020. Og så, dette er sånn første sesongen min hvor jeg har spilt den her da, i 2020. Og så, du signerte jo tidligere i januar i år. Siden den gang så har det blitt kanskje litt mer spilletid enn det du hadde tenkt. Hvordan synes du året har vært? Nei, jeg begynte vel også med at jeg visste at det var tøff kamp om plassen med Bamba. Og at jeg var klar på at jeg måtte kjempe for å få spilletid, liksom. Og så nå utover høsten så har jeg fått ganske mye mer spilletid enn jeg kanskje... Altså, jeg hadde selvfølgelig et mål om det, men at... Det har kanskje gått litt bedre enn jeg trodde. Så har det gått litt tungt sportivt som lag. Hvordan har det påvirket deg? Det er sånn man kjenner ganske mye på. At vi har hatt en veldig tung sesong. Det har vært mye... litt marginer mot oss, og også mye at vi rett og slett ikke har vært gode nok. Hva skal vi gjøre i de fem siste for at dette skal gå bra? Nei, da skal vi gi alt, kjempe på, og så må vi få de poengene som gjør at vi holder oss. Rosenborg nå på lørdag. Hvordan jobber man inn mot den? Nei, det er ikke prøve å gjøre så mye mer. Altså, Vålerenga-kampen var, den var en ganske tett kamp. Vi følte vi hadde mye vi kan bygge videre på fra den kampen. Så prøve å gjøre litt det samme, selv om vi ikke fikk med oss noen poeng derfra. Så, ja. Gratulerer med ny kontrakt da. Tusen takk.